Hei sann, nå har vi visst forflyttet oss fra Tobago Cays og ned til et sted som heter Palm Island. Og her sitter vi i en romslig, flott stue i det såkalte Red House. Det er et hus som Trine og Stig, Birgit og jeg har leid oss her for en ukes tid. Og her blir vi å lage mat selv, og så har vi en maid da, Wanny, som står borte i hjørnet her. Hun vasker opp for oss, og vasker klærne våre, og vasker hus og greier. Hun er helt herlig, skikkelig koselig dame. Artig å bli kjent med henne. Hun skal delta på grillfesten vår her i kveld. For nå har Santana flyttet seg ned hit igjen. Og da, nå er du på TV. Hei. Så nå skal vi ha litt grillparty her. Skulle gjerne hatt alle sammen hjemme her i kveld, men det er litt vanskelig. Ja, nå sitter vi ute i hagen da, på Red House. Her kommer kelneren, serverer en kald, frisk øl. Skål, kelner. Tuborg. Tuborg. Jeg må fortelle litt om øya her, kanskje. Det er Palm Island, heter den. Det er masse palmer rundt her, da. Han eieren av øya, eller sånn på papiret eieren av øya, han har plantet 8000 palmer her. Han kom hit for ca. 20 år siden, og har bygd opp et sånn hotellsted her, da, med masse privathus og et sånn ganske stasjig og luksuriøst feriested for rike amerikanere og norske globetrottere. Ellers så kan jeg fortelle litt om hva jeg har bedrevet tiden med siste måneden, kanskje. Det er... Nei, det var... Fy! Siste måneden så har jeg... det siste vi gjorde før vi forlot Santana, det var at Stig og Rune og meg og Morten seilte båten opp til St. Lucia og overleverte den til Helland. Da skinte båten som en sol, og alt var fryd og gammel. Det var verre når vi fikk den igjen, men det er en annen historie. Etter det så reiste vi ned til Venezuela da, og der reiste jeg rundt sammen med Morten og Rune. Og vi stakk inn på et reisebyrå og kjøpte oss en bunke med flybilletter og reiste litt rundt i hele Venezuela. Og blant annet var innom tyrefekting i Mérida, noe som var artig å se, men ganske rått og brutalt. Videre så var vi på en ganske høy fjelltopp og på en kabelbane som dere har sett bilder av før. Så tok vi en tur nedover mot jungelområdet og nedover mot Amazonas. Der greide jo de tre unge herrer å rusle av flyet på feil flyplass. Det var godt gjort. Det var en artig kveld da. Så vi improviserte litt der og ble med en sånn flyplasskar ut og koste oss vilt der nede. Ja, vi reiste rundt i Venezuela i en 8-10 dagers periode, tenker jeg, og dro etter hvert opp til St. Lucia igjen da, for å plukke opp båten. Og det, ja, den var ikke like god stand som da vi leverte den fra oss. Seilet var revnet, og en del sånne småting som Helland hadde koset seg med, da. Men når vi har fått taken igjen nå, så blir det vel skikk på båten igjen, tenker jeg. Er det ikke det? Ja, så fikk vi en båten av Helland, som Jarle sa, så ikke den helt bra ut. Så vi håper at vi er mer fornøyde når vi kom hjem enn han var når han kom bort. Hei på meg. Og så har vi dratt opp til Martinique for å plukke opp to gjester som vi har fått der. Da var vi i Port of France, veldig trivelig kosested, verdens herligste mennesker, veldig hjelpsomme og flotte, flotte karer. Der var vi 3 dager, så seilte vi ned til Mystique. Oppholdt oss der et døgns tid, bare så vi fikk gå en tur på øya og se etter Mick Jagger og David Bowie. Så dro vi ned til Tobago Cays, hvor vi har ligget og dykket og kost oss i 4-5, nei, Jarle og jeg fikk vel med oss 6-7 dager, før vi sammen med Trine og Bim tok en tur ned til Palm Island. Og der er vi nå. Var det min eiendom? Ja, det er Paul overtatten. Jeg vil, sånn, bare for å skyte inn her, utbringe en liten skål for meg.
som fylte 25 på Tobago Case. Det var en... det var en veldig koselig bursdag med full oppdekning og flott kake. Ja, det var utrolig bra. Ja, det var bra. Men hva ble middagen? Ja, middagen var knallgod. Det var... Ønske fra deg? Ja, det var ønske fra meg. Hva var det? Fy faen, ja. Ja, det har vi glemt. Husker du ikke hvordan det? Jo, det er vel. Ja, det var sjokoladekake. Ja, middag. Glem det. Hva hadde vi til middag? Du husker ikke hvordan middagen sin? Fy faen. Det ble deppa. Hadde vi gjort oss så fint med... P, ja. Ja. Pepperstek. Pepperstek. Nei, det var det ikke. Det var en seriøsk rett vi hadde da. Er du full? Vi tar sånn... Ja, da får vi vel avslutte med å ønske dere alle en god påske. God påske, til alle hjemme. Det må vi si. Ja, den tar vi om igjen nå. Dårlig, Lars. Ja, dårlig. Ok, folkens. Vi ser ut. God påske! Pip! Hei igjen. Nå må jeg bare få lov å tilføye én ting til som jeg hadde litt dårlig samvittighet for at jeg ikke fikk nevnt i stad på grunn av den der middagsmasen og sånn. Og takke hjerteligst for alle bursdaggaver som ble sendt nedover. Det var kjempekoselig.